Hjertelig velkommen til webinar om studier ved Universitetet i Agder. I dag så skal vi gi deg alt av informasjon som du trenger om lektorutdanningen. Mitt navn det er Cecilie Mork, og jeg er studieleder. Jeg er Heidi Vestmø Olsen, og jeg er studieveileder. Dette webinaret vil vare i ca. 30 minutter. Og dere skal få høre fra noen nyutdannede lektorer hvordan de synes yrket er. Og så skal vi også ta en prat med lektorstudenten Snorre, som vil fortelle hvordan det er å studere på UiA. Og så vil vi gi dere informasjon om hvordan studiet er bygd opp, og hva som kreves for å komme inn. Og under hele webinaret så vil kommentarfeltet under være bemannet. Og der sitter du, Veslemøy. Det gjør jeg. Jeg kommer til å svare på det du lurer på underveis og i etterkant. Hvis du ser webinaret på opptak på uia.no sine nettsider, så kan du også ta kontakt med Veslemøy på studieprogramsiden, så finner du informasjon hvordan du kan gjøre det. Og vi skal også vise dere en lenke litt senere. Du kan også bruke vår Unibuddy. Han heter Mathias, og han er da på en chat i forhold til at UiA-studenter kan svare på spørsmål som dere som vurderer å søke lurer på. Det første vi har lyst til at dere skal få vite litt mer om, det er hvordan det er å jobbe som lektor. Og vi har derfor spurt noen av våre tidligere studenter om hva de tenker om yrket sitt. Vi har spurt dem, hva gjør en lektor? Hva er dine ansvarsområder? Og hva gjør jobben din meningsfull? Se her. Mitt navn er Ragnar. Jeg har tatt lektorutdanningen ved UiA med fagene matematikk og fysikk. Siden den tid så har jeg forelest fysikk på universitetet et år, og så har jeg jobbet som lærer i videregående skole i 3 år. Nå for tiden så underviser jeg fagene R1, fysikk 1, fysikk 2, og så har jeg litt ansvar for elevaktivitet. Og det innebærer egentlig å gjøre mitt for at elevene har en litt morsommere skolehverdag. Den største delen av jobben er nettopp det å undervise. Og det å undervise, det innebærer planlegge undervisning, planlegge året, hvordan året skal gjennomføres på undervisningsfronten, det planlegge hvor mye tid, hva er det jeg skal ta, ikke sant? Lage vurderinger, rette vurderinger, og den morsomste delen, det å stå foran klassen og undervise, eller det å sette elevene i gang med oppgaver eller aktiviteter innenfor undervisningen. Og det er den morsomme delen av jobben. Nettopp det sosiale, den sosiale delen, det å vekselvirke med elevene, og vekselvirke med andre lærere. Og siden dette er et sånt sosialt yrke, hvor vi møter så mange mennesker, både ungdommer og kollegaer som har veldig mye forskjellig kompetanse, i mange forskjellige fag, så blir denne jobben en veldig dynamisk jobb, altså. Ingen dag er lik, til tross for at ukeplanene ser veldig like ut, så blir hver time unik, og hver dag vi jobber blir unik, og det er nok den morsomste delen av jobben. Her er jeg på jobben min på en av de videregående skolene i Agder. Her underviser jeg i norsk. Jeg underviser norsk på studieforberedende, men også for elever som er norsk kort botid på yrkesfag. Jeg heter Hanne, og jeg jobber på en videregående skole litt utenfor Oslo. Her er jeg kontaktlærer for en klasse på VG1, og så underviser jeg engelsk i 3 forskjellige klasser. Ansvarsområdet som lærer, ja. Rent formelt så er det jo det å gjennomføre undervisningen, drive danning og sette vurdering. Slik at elevene har et vitnemål, og at de er klare for livet etter skolen. Men så er det jo dette med at læreryrket er sosialt yrke. Vi skal jo ikke kjøre med maskiner gjennom et annet system. Det er mennesker vi jobber med. Så jeg anser nok det største ansvarsområdet til en lærer er nettopp det å være et medmenneske. Snakk med elevene, ta hensyn til elevers følelser, kødd med elevene, ha det gøy med elevene, ha ufaglige samtaler, og gi mye av seg selv, og rett og slett prøve å skape god stemning. Det er nok en viktig del av det å være lærer også. Rett og slett være medmenneske. Ansvarsområdet mitt er først og fremst å planlegge og gjennomføre undervisning.
I tillegg så kommer det både vurderingsarbeid og oppfølging av enkeltelever i samarbeid med hjemmet og andre instanser. Man utarbeider også en del undervisningsplaner sammen med kollegaer som da skal fungere på lang sikt. Jeg tror at jeg har verdens mest varierte yrke. Jeg står i klasserommet og underviser. Jeg sitter og planlegger mange spennende prosjekter og timer. Jeg går i møter med mange ulike mennesker. Jeg tilbringer tid med kollegaene mine, planlegger sammen med dem. Og ikke minst så får jeg være masse sammen med elevene mine. Og alt det her skjer jo gjerne på en og samme dag, hver eneste dag. Så i denne jobben her så går man aldri og ser på klokka og venter på at man skal gå igjen. Det å være lektor er jo veldig meningsfullt. Men det er vanskelig å peke på noen distinkte faktorer som gjør akkurat dette her, liksom det som gjør det meningsfullt. Men det er noe som skiller seg litt ekstra ut. For min del så er jo det å kunne ta del i læreprosessen til elevene, det er veldig meningsfullt. Helt fra at de kanskje ikke engang har hørt om et fenomen, eller hørt om noe, til at de skjønner det skikkelig. Til at elevene sitter der og sier, ah, det er sånn det funker, ah, det er derfor det er sånn. Eller noe i den turen der. Og det er en god følelse å se at nå har de skjønt det. Og så er det jo det å se elevene utvikle seg gjennom de årene de er på videregående skole. Fra de kommer rett fra ungdomsskolen til at de er helt på randen til å være voksne mennesker når de er ferdige her i livet. Og det er noe med å kunne se den prosessen og ta del i den prosessen som er veldig meningsfull. Det som gjør min jobb meningsfull, er enkelt og greit elevene. Det å se elevene vokse både faglig og sosialt, samtidig som man som lærer har mulighet til å fordype seg i et emne man interesserer seg for, det er meningsfullt for meg. Noe av det som gjør at denne jobben her føles så meningsfull, det er at det å være kreativ og det å utforske nye tema og tillegge seg ny kunnskap, det er en stor del av jobben. Og at det var så mye rom for kreativitet og fantasi i læreryrket, det visste jeg ikke før jeg startet med det. Noe annet som gjør det veldig meningsfullt, er at du har veldig tett kontakt med andre mennesker, og du er jo faktisk med å forme fremtiden til de her elevene. Og den tanken kan innimellom være litt skremmende, men når du gjør ting og føler at det faktisk funker, så er jo akkurat det som er aller mest givende. Så lurer dere sikkert også på hvordan det er å være student hos oss. Og med oss her i studio så er vi så heldige å ha lektorstudent Snorre. Så Snorre, fortell, hvorfor valgte du lektorstudiet? Nei, altså som veldig mange andre så var jeg usikker da, på hva jeg skulle gjøre etter videregående. Siden jeg alltid har vært interessert i samfunnsfag og historie, da, som er de to fagene jeg har fordypt meg i, og alltid har hatt lyst til å jobbe med mennesker og vært glad i å formidle kunnskap da, og lære bort til andre, så fant jeg egentlig ut at lektorstudiet var midt i blinken da, for meg. Så etter litt om og men og litt tenking, så falt jeg ned på det. Så bra! Mm. Og det er vi glad for. Ja, jeg vet det. Og hva vil du si at du lærer om på studiet? Nei, for det første så lærer du om de to fagene man velger selv. Da. For man kan velge hvilke fag man har lyst til å fordype seg i. Da velger man et årsstudium, og så velger man et fag man skriver master i. Og for meg så er det samfunnsfag og historie. Da. Historie som jeg skriver master i. Da. Men man kan også velge matematikk og norsk og mange andre fag. Og da lærer man jo om de fagene da. Og den andre delen, da lærer du jo pedagogikk da, og det å undervise da, i de fagene på videregående eller ungdomsskolen. Da. Spesielt da, gjennom, da har du pedagogikkundervisning på UiA, men også har vi praksis da, som er hvert eneste år da, utenom femte og siste året, da man skriver master. Så da blir man utplassert da, på en skole i eller rundt Kristiansand, da. Og så skal man undervise da, i de fagene. Og det er jo utrolig lærerikt. Det er det mest lærerikt i hele studiet, egentlig. Ja, så det å være i praksis, det er nyttig. Absolutt. Ja. Der får man jo på en måte
Altså, det en ting er å lære teorien, da. Men en annen ting er jo å ta det ut i praksis, da, og faktisk bruke den. Mm. Så det er jo der man får lære seg hvordan læreryrket faktisk er, da. Hva vil du si at du liker best? Er det praksis, eller hvilke sider ved studiet? Ja, det er vel egentlig praksisen. Ja. Det er utrolig gøy. Altså, man finner jo fort ut da, når man er der, om det er riktig studievalg, da. Om det er riktig yrkesvalg, da, å bli lektor. Mm. Så det er jo en del som faller av, da, på praksisen. Og det er jo en ærlig sak, hvis man finner ut at det ikke er veien å gå. For min del så synes jeg det var utrolig gøy fra første gangen, da. Mm. Så det er nok praksisen jeg liker aller best med studiet. Det er det mest lærerike, i hvert fall. Det vil jeg tro. Mm. Så bra. Jeg vet jo at du har vært på studentutveksling også. Mm. Hvor var du, og hvordan synes du det var? Nei, jeg var i Kambodsja i 6 uker i 2020, for et år siden. Og da var jeg i praksis på en lærerskole da, i Siem Reap i Kambodsja. Og det var utrolig lærerikt. Det er da absolutt morsomst jeg har gjort i studietiden. Og da lærer du utrolig mye, da, spesielt med tanke på at i Kambodsja så er det jo de færreste elevene pratet engelsk, da. Så vi måtte jo undervise med tolk. Oi. Det var jo lærerikt, ja. I seg selv, en utfordring. Og i tillegg, da, så jeg som underviser i historie og samfunnsfag, da, jeg er jo vant til å se historien og samfunnet altså fra et norsk perspektiv, da, som alle vi i Norge er. Men der måtte man jo på en måte tilpasse seg deres kultur, da, og deres perspektiv, og innse at de ser ikke ting alltid på samme måte som det vi gjør. Så det å klare å tilpasse seg da, på den måten, det kan jo også overføres til den norske skolen. Da. Mm. For man får jo ulike elever med ulike forutsetninger for å lære seg de ulike fagene, og også elever fra ulike kulturer. Mm. Så det å klare å tilpasse seg, da, og klare å sette seg på en måte inn i elevenes hvordan de forstår best, da. Mm. Det var utrolig lærerikt, da. Og så var vi jo ikke på skolen hele tiden når vi var der nede. Vi hadde jo en del fritid også, da. Mm. Så det å bare... Ja, vi fikk jo noen helger der vi kunne reise, da, litt i landet. Og oppleve, da, en helt annen kultur og et helt annet land. Det var også utrolig, utrolig gøy, da. Mm. Så for alle fremtidige lektorstudenter, så vil jeg anbefale det veldig, veldig varmt, da. Det kommer jeg aldri til å glemme. Det skjønner jeg, og det bringer meg litt sånn videre i forhold til, for nå snakker du jo litt om det du opplevde der, og miljø på en måte også, som du fikk være litt en del av. Mm. Hva vil du si om studiemiljøet på UiA? Altså, hvordan er det å være student på UiA? Ja, jeg synes det er et veldig godt studiemiljø her på UiA. Kristiansand, det er jo ikke verdens største by, og det tror jeg også er litt... fordelaktig, da, for studentmiljøet. Når du har byer som Bergen og Oslo, som er mye, mye større. Og da blir man kanskje mer spredt, da, som studenter. Men her så bor på en måte alle studentene ganske samlet, da, på ganske lite geografisk område. Og jeg føler at det bidrar til å skape på en måte tettere knyttet studentmiljø, da. Og så er det jo masse ulike tilbud, da, for studenter med ulike interesser. Mm. Det er ulike kulturtilbud, altså det er vel kor og ulike, altså folk som liker å drive med kunstneriske ting, kan melde seg inn i ulike organisasjoner for det. Og så er det jo studentidrett. Mm. Jeg selv er med på fotballaget, og det har jeg hatt veldig mye glede av, både fysisk og sosialt, da. Så det er et veldig godt studenttilbud, da, for å få et godt sosialt liv, da. Mm. Og jeg føler at det er et ganske inkluderende studentmiljø, da. Det er noe for enhver, da. Man trenger på en måte ikke å passe inn i en bestemt bås, da, for å trives der, da, i Kristiansand som student. Så bra. Det, og det at det er noe for alle er jo kjempeviktig. Ja, Flytter du til Kristiansand, eller er du fra området? Nei, jeg er fra Bærum. Ja. Så jeg flyttet til Kristiansand, det ble jo nå 5 år siden. Mm. Gjør vi ikke det? Ja. Ja. Etter et år i militæret, da. Ja.
Så jeg hadde jo vært litt hjemmefra før det, men selvfølgelig, når man kommer altså i militæret, så er det jo veldig lagt opp da. Alt er lagt opp til deg. Du får mat og alle rutiner på en måte er lagt opp. Mm. Så det å flytte hjemmefra for seg selv, da, sånn ordentlig selvstendig første gang, er jo en stor overgang. Da. Mm. Men det hjelper jo spesielt da, hvis man klarer å skaffe seg et godt sosialt miljø. Da. Mm. Og det fungerte bra på UiA? Og... Ja, jeg følte at det fungerte veldig bra. Det er enkelt og bra fadderuke og alt mulig. Det høres veldig bra ut. Mm. Tusen takk, Snorre, for at du kunne bli med oss og dele litt av din erfaring som student. Yes, bare hyggelig. Og lykke til med innspurten på masteroppgaven. Takk skal du ha. Ja. Da skal jeg fortelle dere litt mer om hvordan studiet er bygd opp, og hva som kreves for å komme inn. Lektorutdanningen, det er en utdanning for deg som har lyst til å være lærer på ungdomstrinnet eller videregående skole. Og det er en 5-årig utdanning, og den gir da undervisningskompetanse i 2 fag. Et av fagene, de tar du på masternivå, mens det andre faget, det utgjør en årsenhet på 60 studiepoeng. Og på UiA så tilbyr vi en veldig fleksibel lektorutdanning. Hos oss så kan du velge å kombinere fag sånn som du ønsker. Og det snakket jo vår student Snorre og noe om at han hadde fått lov til. Og her ser dere også en oversikt over hvilke fag vi tilbyr. Vi tilbyr nordisk, engelsk, historie, religion, matematikk, samfunnskunnskap, idrett, tysk, fransk, spansk og naturfag. Og så ser dere at noen fag står med fetskrift, og det betyr at det er de du da kan ta som masterfag. Og her ser dere studiemodellen vår. Det er sånn som utdanningen er bygget opp. Og hvis vi begynner nedenifra, så ser dere at det første året så tar dere en årsenhet i et fag. Og da går dere faktisk sammen med studenter som ikke nødvendigvis skal bli lektorer, men som tar det samme faget. Men i løpet av det året så får dere da 2 uker praksis på ungdomsskolen på høsten og på våren. Så det andre året så tar dere et annet fag. Og igjen så skal dere ha 2 uker praksis på videregående, høst og vår. I løpet av disse 2 årene her, så har vi noe som vi kaller for profesjonsfaglige samlinger, og de handler liksom spesielt om hvordan det er å være lærer, og hva som er nyttig å vite noe om, særlig med tanke på at dere skal ut i praksis. Når vi kommer da til det tredje studieåret, så skal dere ha profesjonsfag, og det betyr pedagogikk og fagdidaktikk og praksis. Da skal dere også ut i praksis på ungdomstrinnet i 6 uker. Så på våren så er det tilbake igjen til det faget som dere har valgt å fordype dere i til å bli deres masterfag. Og her er det også da å skrive en bacheloroppgave denne våren. Så høsten, det 4. året, så fortsetter dere å fordype dere i faget. Og her er det også mulig med studentutveksling, at dere studerer et halvt år i et annet land. Når vi kommer da til våren, så er det tilbake igjen å ta mer profesjonsfag, altså pedagogikk og fagdidaktikk, og nå er det 6 uker praksis i videregående skole. Og det er denne våren det også er da mulig å ha praksis i utlandet, sånn som Snorre hadde gjort i Kambodsja. På det 5. året så er det masteroppgaven det dreier seg om, og da er det metodeopplæring og det å skrive masteroppgaven. På dette bildet her så ser dere at studenten har valgt å gå videre og fordype seg i sitt andre fag, det faget som han eller hun begynte på det andre året. Mens på dette bildet så ser dere at fordypningen er i det første faget som ble valgt. Når det gjelder opptakskrav, så er det generell studiekompetanse som gjelder, og man må ha minimum 35 studiepoeng, eller skolepoeng. Gjennomsnittskarakteren i norsk den må være på 3, og i matematikk må den være på 4. Og for realfag så gjelder det også noen egne realfagskrav. De kan dere lese mer om på hjemmesida vår. Og så har vi også noen anbefalte forkunnskaper i språkfag og i idrett, som dere kan lese mer om der. Så gå gjerne inn på sida vår, uia.no/lærer, og les mer inngående om opptakskrav og oppbygging av studiet.
Så før vi avslutter, så har vi lyst til å ta dere med inn i et litt spesielt og gøy rom, som dere nok da blir bedre kjent med hvis dere blir lektorstudent hos oss. Se her. Hei og velkommen til undervisningsverkstedet. Dette er rommet for deg som går en av lærerutdanningene her på UiA. Ja, rommet det er fylt med teknologi for dagens og morgendagens skoler og barnehager. Rommet det skal bidra til å gjøre deg bedre rustet til å komme ut i den jobben du skal ut i når du er ferdigutdannet. Enten det er som lærer eller som barnehagelærer. Hensikten med rommet er å legge til rette for kreativitet, nye arbeidsmåter og samarbeid. Gjennom å kombinere det analoge og det digitale, vil du som student få muligheten til å prøve ut arbeidsmåter som blir mer og mer vanlig i barnehager og skoler. I undervisningsverkstedet er vi 5 dyktige lærerstudenter som viser deg rundt i rommet. Vi hjelper deg med den teknologien vi har, og vi vil prøve så godt vi kan å inspirere deg til å bruke dette i skolen og i barnehagen. I tillegg så er vi også aktive på både Facebook og Snapchat, så følg oss gjerne der. Kom og bli inspirert du også. Undervisningsverkstedet finner du i bygg 46 i 3. etasje. Info om booking finner du under videoen. Vi gleder oss veldig til å møte akkurat du. Så ta turen innom deg vel. Som vi sa innledningsvis, så kommer Vesle med til å være tilgjengelig for spørsmål videre i kommentarfeltet, så dere kan bare fortsette med å stille spørsmål hvis dere har noen nå. Ellers så kan dere også gå inn på hjemmesiden vår, og her finner dere muligheten til å chatte med en student. Her ser dere Mathias, som er lektorstudent hos oss. Skulle du komme på noe i etterkant av presentasjonen eller i morgen, eller frem mot 15. april, så kan du ta kontakt med meg på lupost@uia.no, og da svarer jeg deg på det du lurer på. Og som sagt, så finner dere også mye informasjon på hjemmesiden vår, så der kan dere lese hvis dere lurer på ting, og så ta kontakt selvfølgelig, hvis det er noe. Så da gjenstår det egentlig bare å ønske dere lykke til med valget, og søk gjerne lektorutdanning innen 15. april.